Har barnet ditt mistet gnisten for skolearbeid? Gir det opp når noe er vanskelig, eller kanskje ikke gidder å forsøke engang? Da har jeg noen råd til deg. I denne videoen vil jeg fortelle hvordan du som forelder kan gi barnet ditt et lærende tankesett. Jeg heter Hanne Finstad, og jeg grunnla Forskerfabrikken for 22 år siden. Her har jeg fått mer enn en halv million barn til å glede seg over naturfag og matematikk. Jeg vet ganske mye om hva som er viktig for at det skal bli morsomt å lære, og her er et lærende tankesett viktig. Det er forsket mye på betydningen av tankesett, og resultatene viser at vi alle har nytte av å bli bevisst på hvordan vi tenker. Lærende tankesett ser ut til å være ekstra nyttig når det gjelder barn som skal lære matematikk. Da er det nemlig ikke farlig å regne feil. De opplever mestring selv om de ikke får det til med en gang. Et lærende tankesett øker rett og slett motivasjonen og reduserer frykten for å feile. Og med et lærende tankesett så vet du at hardt arbeid lønner seg. Så når du møter motgang, så gir du ikke opp, men ber om hjelp eller prøver en ny strategi. Har du derimot et låst tankesett, tenker du at evner og talent først og fremst er medfødt, og du har lavere utholdenhet når du møter motgang. Du er mest opptatt av resultatet, ikke prosessen, og er redd for å feile. Hvordan hjelper du så barnet ditt med å utvikle et lærende tankesett? Her er mitt råd å starte med deg selv. Hvordan tenker du når du møter motgang? Klarer du å tenke at feilsteg er nyttig fordi du kan lære av dem? Tør du å forsøke igjen? Snakk i så fall med barnet ditt om slike erfaringer. Det er et fint utgangspunkt for å skape bevissthet om lærende tankesett i familien. Klikk på lenken under, så får du flere tips fra meg om hvordan du kan hjelpe barnet ditt å få et lærende tankesett. Nå tenker du kanskje at det er mye som er så vanskelig at det ikke hjelper med lærende tankesett. Og det kan nok føles slik enkelte ganger, men det er allikevel ikke helt riktig. Når noe virker umulig, så gjelder det rett og slett å senke ambisjonene. Del opp utfordringene til noe som kan håndteres, og så tar du i bruk lærende tankesett på det første steget. En studie fra Nederland fant for eksempel at elever med et lærende tankesett har en mer positiv holdning til skolen enn andre. De hadde også høyere gjennomsnittskarakterer. Og lærende tankesett øker også evnen til å oppleve livet som meningsfylt, viser en studie fra Kina. Forklaringen er antageligvis at en slik innstilling gir en følelse av mestring selv om vi møter motgang. I Forskerfabrikken har vi vært opptatt av tankesett i mange år. Når vi underviser, snakker vi om hjernen og hvordan vi kan trene den. Vi roser feil og viser elevene hvordan de kan lære noe av feilen. Slik er det også i årets sommerskole, og spesielt når vi skal jobbe med leken matematikk i mindre grupper. Derfor så kaller vi årets sommerskole en uke som varer hele livet. Her får barn en 100% skjermfri uke, fylt med sanselige opplevelser og mye moro. Påmeldingen starter 6. mars, og det er begrenset med plasser. Meld deg på nyhetsbrevet vårt hvis du vil ha varsel om når påmeldingen starter.